Dette er Jakt- og fiskepodden, en podcast fra Statskog. Hjertelig velkommen til Jakt- og fiskepodden. Du hører nå stemmen til kommunikasjonssjefen i Statskog, Trond Gunnar Skinnestad, og jeg skal prøve å geleide oss gjennom en spennende episode om hundevalg, klimaendringer og, ikke minst, innskyting av rifle. Men først, vi har med oss jegerkongen fra Solør, han som helst vil jage hele tiden, og egentlig så gjør han nesten det også. Han fyller sine 7 frysere med lekkere råvarer og livsglede, og har rukket å få med seg en doktorgrad i rypeforvaltning på veien. Mann som har for få timer i døgnet, fagsjef i Statskog, og podcastens egen rypedoktor, hjertelig velkommen, Jo Inge Brøsjeberget. Tusen takk. Det var en liten korrigering. Mye frysere har du nå, da. Du gikk på en smell. Jeg gikk på en smell, en fryser. 8 frysere, og jeg fikk et kjøleskap. Jeg har ikke fylt noe i den gangen. Åh, det blir en sånn hjemme hos skråstrekk der ingen kunne tro at noen kunne bo, og så videre og så videre. Men over til kokken, forfatteren, bluesgitaristen, limerickkongen, den verbale mitraljøsen, radiostemmen fra Asker, informasjonssjef i Norges Jegerfest, og podcastens egen kunstnersjel. Hjertelig velkommen, Espen Farstad. Tusen takk. I dag er det lytterspørsmål, og klar for å få det kastet litt bak. Ja. Jeg føler meg veldig sånn trygg på den førsten, for at Jo Inge, han har jo vært en særdeles aktiv skytter opp igjennom. Han får jo feska, og når han ikke feska, så lå han på skytebanen. Og når han ikke lå på skytebanen, så drev han og tørretrenet hjem. Men nå har vi da et spørsmål fra han Patrick Svanemyr, så vi skal gå rett på. Okay. Kan dere gi tips til innskyting av rifler? Vi skal... Vet du, jeg skal sende ballen til Espen først. Ja. Fordi at det tekniske, så ønsker jeg at du skal gå litt sånn ordentlig inn på Jo Inge. Men Espen, skytebane og sånt. Ja. For her foregår jo sannsynligvis på en skytebane. Hvordan er dere der? Jo, det finnes det en organisasjon som har skytebane? Ja, det finnes en landstekende organisasjon som har det selvfølgelig. Men sannheten er at dette er litt delt da. Fordi at Jeger- og Fiskeforbundet, vi har veldig mange skytebaner rundt omkring i landet. Veldig ofte er det haglebaner. Nå snakker vi jo ikke innskyting av hagle på samme måte. Det går fra det rifle vi skal snakke om her nå. Ja, ja. Ja. Og en god del av riflebanene, det håndteres av en annen organisasjon. Mm, som jeg var aktiv i da. Som heter? DFS, det frivillige skyttevesen. Mm. Og mange er jo samarbeid. Ja, og mange av dem er samarbeidsbaner, så det er kombinaner. Kjempebra samarbeid da. Ja, altså dette fungerer veldig godt rundt omkring i landet. Så det finnes skytebaner overalt, og veldig mye er jo knytt, eller på mange av disse banene så henter man jo en god del inntekt fra jegerne, fordi at man har jo et krav på storviltjakt, ikke sant, om obligatoriske treningsskudd og oppskyting til storviltprøven årlig. Så det skaper jo trafikk og litt omsetning på banene, så det er bra, og i tillegg så driver jo de da med litt sånn annen type konkurranseskyting, ikke sant, så dette går litt hånd i hånd. Det betyr at du kan alltid finne en skytebane ganske nær der du bor. Det finnes noen unntak, det er en del utfordringer med skytebaner i tettbygde strøk. I byer og tettbygde strøk. Ja, hvis du bor midt i Oslo, så er det ikke så veldig mange baner. Du har liksom Løvenskioldbanen ute i Bærum, og så finnes noen, det et par andre, liksom. Men det er mange byer som sliter med dette, og dette er et voksende problem. Det må vi ta i en annen podcast. Ja. Og rundt det der. For egen det er episode. Fordi, ja, det er en egen episode, faktisk. Det er et hot tema. Det er en kjempeutfordring, ja, byen her. Det er det. Bra. Det ligger faktisk det, midt inne i Oslo. Ja. Støy og miljøutfordringer, det kan vi ta litt på en annen gang. Ja. Men poenget er, stort sett så finner du en skytebane der du bor, eller i nærheten av der du bor. På den skytebanen så er det dedikerte ildsjeler med store hjerter for jakt og skyting, og det betyr at du også får nødvendig hjelp hvis du kommer som en nybegynner inn i dette. Hvis du er litt spørrende, hvordan gjør jeg dette, hvordan får jeg skutt ut, nå skal jo Ingrid ta oss gjennom den verden etterpå, men det vil du finne på alle skytebaner. Og min opplevelse er i hvert fall at du kommer dit og stiller deg litt spørrende, hvordan er dette, kan jeg få litt hjelp, er det noe som, så får du det. Du får det. Så det er egentlig et ganske velfungerende system rundt skytebanene, synes jeg. Det ble jo hevdet tidligere at i her eneste bygd i Norge så finnes det skuddebane og et bedehus. Ja, ja. Og nå er i hvert fall skuddebane med aktive fortsatt. Det bedehus er jeg ikke helt sikker på. Nei, men skuddebane er helt sikkert. Ja. Og jeg vet da i min hjemkommune, Åsnes, da, det er hvert for 5 aktive skuddebaner ennå. Ja. Bare i én kommune. Ja.
Altså, og dette en veldig spesiell kommune. Det må jeg si. Med så mye frysere. Nei, men det er jo skuddevanner. Altså, det er jo, særlig på bygda da. I Norge så finnes det skuddevanner nær deg. Det er det nesten det eneste som er sikkert. At det er det. Og du skal ikke langt da i Sverige, og det er litt det samme. Det er skuddevanner på bygda overalt. Men du skal jo bare til Danmark, så er det en mangelvare. Helt annerledes. Og ja, Tyskland, nabolandet her, helt annet er nede her. Og så vil jeg bare føre til, før du går på det tekniske på våpen, at det å være litt på skytebanen er en, for det første er det veldig hyggelig, det er sånn opp, det er en del av liksom jaktåret da, at du bruker liksom vårparten på å være på skytebanen og alt dette her, og det anbefaler jeg folk, og for det første skal man jo være der og trene, og få skutt inn rifla si og alt dette her sånn, men det andre er at du vanker i et jegermiljø, altså du får masse input, du får masse svar, du finner likesinn, altså det er, ja, det er rett og slett veldig hyggelig å være på skytebanen. Og det er fullt mulig å bli bedre til å skute, til å være på skutebane, og du får hjelp også. Og det er alltid noen som er gode der, både til å lære bort og skute. Mm. Og alltid noen som er bedre enn deg. Hvis du lurer på hvor disse skutebanene er, så laster du bare ned NJDFF-appen, for der ligger alle i et kart, og hvis du står et eller annet sted og du ser en skutebane du kan tenke deg til, så kan du bare trykke på en knapp, så forteller den deg til og med hvordan du skal kjøre for å komme dit. Såpass, ja. Ja, alt er tilrettelagt. Men Jo Inge, jeg er helt grønn. Ja. Når trenger man å skjøte en rifla si, og hvordan i all verden starter man? Nei, for det er litt, det ene ting er om det er en innskuting for at du har vært borte nå, for eksempel du har slet kikkertsjektet ditt, eller vært mistet bæsja, det kan jo skje at du har døtt inn i, for eksempel du har stelt opp den vegg og så har du raset ned, eller du har fått et kakk i kikkerten, eller slik, det er en type ting, og det andre er hvis du har bitt til kikkert for eksempel, eller er helt ny rifle og skuter inn. Det er liksom litt forskjellig da, men grunnprinsippet da, hvis du skal begynne helt på nytt da, du har kjøpt en ny rifle og fått på en kikkert, og ikke den er ikke innskutt i. Så hvis du starter der for eksempel, så hadde jeg da rest på skuddebana, og så startet jeg på 100 meter, altså en rund skive på 100 meter, og så hadde jeg sett meg en benk, eller liggende med anlegg. Og så har bæsja i anlegg fremme, og et anlegg under pistolgrepet bak, så at hun ligger støtt. Sandsekker. Sandsekker eller noe lignende, ja. Mm. Så rolig som mulig der, og så helt stødig, og så tar du da ut sluttstøkket, og så sekter du gjennom løpet, og legger det, sentrer det midt i blinken på 100 meter, så at du har blinken midt i helgen i løpet, da, når du sekter gjennom pipa. Og så ser du da på kikkertsjektet samtidig, og da justerer du, grovjusterer du til at sektekorset på kikkerten da er noenlunde midt i blinken, samtidig som du har løpet midt i, altså blinken midt i løpet når du sekter. Ja, for på 100 meter så snakker vi ikke om noe særlig kulefall. Nei, ikke noe særlig. Mm. Nei. Og så begynner jeg deretter, og da skutter jeg enkelskudd. Da har jeg liksom grovinnstilt kikkerten, så jeg ser at den treffer der, hvis det er fra start da. Så skutter jeg enkelt skudd, og så får du da, i dag er det stort sett elektroniske skiver da, så du får anvisning per skudd. Da er det ikke noe vits å skutte mange skudd da til å begynne, men du skutter enkelt skudd til du justerer det inn mot midten. Og da er det å skrive da, så må du vite da, hvor mange centimeter hvert knepp er, for eksempel vanlig tyske kikkert er 1 centimeter på et knepp på 100 meter, mens amerikanske er typisk går i tommer, da, så er det en 7 millimeter omtrent per knep. Smett inn i spørsmålet, hvis det er 1 centimeter på 100 meter, hva er det på 200 meter? Da er det 2. Ok, det blir sånn, ja. Ja. Jeg måtte jo tenke. Ja, men det er jo rotasjon og kulefall. Det europeiske systemet er veldig enkelt å forholde seg til, da. Ja. Så det tilsvarer 2 centimeter på 200 meter. Og det fungerer, ikke sant? Og det går på lufta, vet du. Og de gode tyske kikkerter, så kan du flette deg rundt, og så er det 1 centimeter, 1 centimeter. Ja. Mens i gamle dager, når sånne kikkerter var litt billigere kvalitet, så kunne du skru, og så plutselig var det litt ketchup. Effekt, du rister og rister, og så får du alt på en gang. Og ikke kom tilbake til nullet, men for eksempel de tyske kvalitetskikker, så er det, da er det 1 centimeter, 1 centimeter, og du kan stole på det da. Og da hadde jeg skutt meg med enkelt skudd, til jeg kom inn i midten, og så hadde jeg tatt 3, for eksempel, 3 skudd, bare for å se at du er inne der. Mm. Men så er det jo det, som jeg sier, hvis du har dødt på jakt, da. Jeg har faktisk et eksempel, jeg gikk ettersøk på en elg en gang, også med en hund som dro litt i banen,
Og så gikk jeg gjennom en tynning som det var kjørt, altså maskinen hadde jo det høye, så legger den jo bare da i vegen når den kjører. Og det lå den tepp da, som jeg klarte å sakse liksom, så jeg fikk ene beinet på ene siden til den her teppen, og så andre beinet på andre, og så gikk det veldig dårlig ihopes. Og jeg datte rett i bakken, like der tegnefilm. Bare helt på trynet uten å ta meg ferd eller noen ting, bare bank. Og fikk bæsja i bakskaren, og så lettet opp ifra riggen, så langt hun rakk i reima, og så inn i bakskaren en gang til. Og det var slik dere, jeg tror faktisk jeg dro på med hjernerystelse, det var en heftig smell. Og så tenkte ikke jeg på dere der, at jeg hadde for noe, det slet i kikkerten min. Og så gikk vi lang runde, og så tilbake kom det inn i drevet, og så snudde en elgen, så kom elgen på meg, og så skulle skute på den. Den var jo skadd, han skulle jo ned og skulle dø. Skjøt meg framifra på kort hell, og traff han ikke. Bare seriøst, og så gikk han forbi da, så traff han på neste, og da var jeg så nærme heller at jeg nesten bare kunne peke på han. Da gikk Bersami, da jeg skjøtte inn Bersami dagen før, da gikk den 45 cm gærlig i siden, på grunn av det slaget i kikkerten. Og det er nukt at den elgen som kom framifra, så bommet jeg rett og slett på elgen, når han kom midt imot da, på nært hell. Så det er en god regel. Hvis du har vært borti, på en eller annen grunn mister bæsja di, eller slept den, eller vært borti kjekkene, så bare prøveskutt. Og midten av en eit skatt, bare for å se at du er der du er. Dette. Og bytter du patroner også, så må prøveskutt, altså. Og mange trener da, med helmantel, ikke sant? Og så skal de skutte prøve med jaktammunisjon. Bare prøv det der også. For det kan være ganske store utslag. Og bare gjør bevisst. Og det er jeg liksom litt gjennom sesongen nå. Bare prøveskutt og lik... I hvert fall helt sikker på. Du får det. Det skjer hvert eneste år når jeg er med på skuttebanen når vi driver og eller instruerer litt eller er standplassleder eller noe. Mm. Så kommer det folk som da har jaktet elg hele sesongen, året før. Så skal de legge seg ned og så begynne å skutte seg treningsskuddet. Litt rustende, ikke sant? Og begynne å skutte. Så går bæsja, det kan være ganske stor feil da. Altså går mye gærlig. Ja. Og bare seriøst. Og da har de ikke da prøvd bæsja si. Da er jeg litt skuffet altså. Jeg har mitt flaueste jegerøyeblikk, tror jeg. Det er faktisk en sånn situasjon, for jeg hadde invitert meg selv over på Vestlandet til Haugesund til en kamerat jeg har der borte, som er en flink jeger, og han hadde invitert meg da, over på seljakt. Mye ordnings- og styrings, ikke sant? Og vi er ute, og det er tøff sjø, og det er på vinterstid, og vi lå ut på et skjær, og han lå ved siden av meg, og vi skulle liksom sørge for at jeg fikk skutt min første kobbe. Og så ser vi en kobbe som kommer svømmende, liksom, og den kommer nærmere, og vi ligger og venter, og så dukker den, og så kommer den opp, og så reiser den seg liksom opp i sjøen, sånn 50 meter foran meg, tenker jeg. Og jeg legger meg til det, så han sier skyt, og jeg ligger klar og sikter og skyter, og bommer. Altså, egentlig ikke mulig, vet du, å skyte så dårlig. Skal jo la oss gjøre det. Ja, og han der, Andreas, da, som var sammen med han ristet opp huet, og så sier han, i min verden hadde det vært en død sel. Og det snakket om å tråkke meg ned i søla, altså. Det var så dårlig gjort. Men han hadde jo helt rett. Og da var det altså kikkerten som hadde fått et slag, og den gikk helt ut med det. Og selvfølgelig skal man ta et skudd på forhånd, bare for å sjekke at alt er på stell, når særlig sånn type prikkskyting som det er. Da. Ja, for det hører med til historien, det er jo hueskudd, da. Altså en ganske liten blink. Ja. Så det må det være utskudd i, ikke sant? Men det var et bra poeng. Der er jo en bom også, da. En bom, ja. Bare for å ha sagt det. Men det er jo et bra greie da, for det er jo et reise også, altså når folk drar til Afrika, det er jo helt vanlig at du skuter inn, men det er helt konsekvent når jeg har vært til Danmark eller nedover Europa og jakter, altså prøveskutt og få prøveskutt og bæsja mi, for det å slik det når den blir hantert på flyet, det er jo bare å se på hvordan bagasjen din går ut og inn hver gang du flyr, det er jo ikke like at de står og kjæler med bagasjen din akkurat, og det har jo også skjedd, at bæsja har gått ansløst da, når jeg kommer frem, og det kan jo være VR. Avhengig, du nevnte jo sjøsprøyt og det. Jeg har jo opplevd det, men en Winchester hadde en gang. Skulle på reinsjakt og hadde skøt inn dagen før, og så regnet det i to dager i strekk. Og amerikanske røffler, det er ikke uvanlig at de har en rekkelklakk som ligger nedpå, da, som ligger som fast anslag, sånn at pipa det ligger nedpå. Og det skal ligge slik, og det skal ligge stabilt. Men treverk har en tendens til å dra seg da, i dårlig vær. Og skøt på en simle, og traff ikke den. Og da drev vi og konkurrerte aktivt, og det her var jo litt prestisjetapp. Og restet hjemme til han kompisen min og prøvskøt, og bare så gikk 70 cm over.
Og da hadde jeg skutt inn i dagen før i resten, i fint vær. Og så var det to dager med regn, og den dro seg rett og slett i regnvær. Det er ikke noe særlig. Men konklusjon på dette, ikke sant? For det handler jo også om noe, du skal jo være trygg på verktøyet ditt, ikke sant? Da vil du jo også bli en bedre jeger, ikke sant? Så jeg tenker at jeg heller skyter ett skudd for mye enn ett for lite, som et testskudd, bare for å sjekke ut hvordan er det dette er vi helt sikker. Og det er slik når jeg går med hund i elgejakten for eksempel, så det er litt opp og ned, og du kan dette og legge, så teste litt hele tiden. Bare for hvis det har gått lenge mellom her og skutter for eksempel, da, så teste bare for å være helt sikker. Hva gjør du da? Nei, altså prøve å skutte rett skatt da. Når du er på elgejakt? Ja. Ok. Ja. Men vi har jo blinket litt alle stans. Ja, ok. det er ikke vanskelig å skutte inn versa si, liksom. Men du, ja, det er veldig bra. Han hadde en liten sånn et tilleggsspørsmål. Spesielt til deg, Jo Inge. Ok. For jeg, Patrick da, han er også nysgjerrig på hvordan Jo Inge typisk tilbereder helstekt tiur, for det har du snakket om tidligere en gang nemlig, til nyttårsferingen, uten at den blir tørr. Er det i pose? Bruker du fyll? Ja. Ja. Nei, altså helt tiur. Ja. Alternativet er jo at den tar filet da, altså brøstfilet. Den kan... Tror du har snakket om helstekt, skjønner du? Ja, ja. Litt sånn kalkun... Ja, vi gjør det til... Og en greie er å speke dem heller. Vi bruker bacon, for eksempel, og så legger over. Ja. For det å ribbe en fjærane, for eksempel, det mye erbe. Ja. Og så hadde du hatt skinnet på, så hadde det bevart en del til fuktigheten. Men det fryktelig tungvint, og skinnet er lett for å ryke når du ribber den. Så et triks er jo da å legge baconstrimler over, og så bevarer du en del til fuktigheten, og ikke la den stå for lenge da, så for å ha kontroll på temperaturen. Så er det fullt mulig å få den altså, saft. Det er jo ikke noe fett her. Så det, han kan bli et her. Men du kan ikke la den stå for lenge, det er som greia. Bruker du fyll? Fyll du den? Stuffing heter det, ja. Nei, det, ja, vi er faktisk det. Men da det er ikke slik som tradisjonelt kalkunfyll, da. Men da det mer urter, for eksempel. Skal jeg fortelle dere en artig greie nå? I dette øyeblikk, mens vi sitter her og spiller inn den podcasten nå, så røyker jeg bacon hjemme. Jeg satt på bacon til røyking før jeg dro inn til studio her i dag. Så jeg skal hjem og skjære bacon om et par dager, da. Skal få henge litt med det. Det er gøy. Og steke ditt bacon sakte. Ja, og nettopp. Det er akkurat. Jeg har lest at pose ikke hjelper mot tørrhet. Jeg har ikke prøvd det. Altså noen stekepose, det hjelper ikke. Nei, jeg personlig så foretrekker. Nei, den der helstekte tiuren, jeg er ikke så begeistret for den. Altså enten vipper jeg brysten og gjør noe med det. Tror jeg liksom, ja, det er mest det, men altså, mye bedre å legge og så koke, eller, altså du bruner den og sånn, men så legger du den i en gryte etterpå, med litt saus og ting og tang liksom, og da slipper du jo den der tørre problematikken da, pluss at jeg synes det er... Alternativt å ta dem ut. Ja, så broner dem og så steiker dem på låg varme i omen. Det fungerer faktisk uten at det blir tørt. Men det er et problem at han kan, og særlig hvis du steiker med for mye varme og for lenge, så kan det bli litt tær. Jeg har bare lyst til å, litt over i limerikens verden, få lov til å komme tilbake litt til dette her med skytebanene. Fordi at skytebaner er et sted hvor man treffer likesinnede, og man kan rett og slett, her kan man få seg jaktvenner og skytevenner og alt det man trenger. Så det har laget en liten, for det var en ensom jeger fra Karmøysundet hadde enda ingen jaktkompis funnet. Han var ensom og lei, men så ordnet det seg da han meldte seg inn i Jeger- og Fiskeforbundet. Åh! Det var fint. Eventuelig. Nei, det var sant også, vet du. Vi går over til et spørsmål fra en som på Instagram kaller seg Flyfisher. Jeg vet ikke hva han heter. Så han, Flyfisher, må da sende navn og adresse og mobilnummer og så videre. Nei, det hadde jo vært interessant om den heter det, men jeg tror ikke det. Og da kan man tro at her kommer det et spørsmål om flyfiske, men det gjør det ikke. Hei, super podcast. Hørt alle episoder perfekt i bilen når man pendler, og ser frem til hver eneste episode. Veldig bra start. Det hjelper. Jeg lurer litt på klimaendringer og jakt. Vi har jo alltid hatt litt parasitter av diverse slag på fugl og vilt. Selv jakter jeg mest fugl. Men er det noen endringer i negativ forstand når det gjelder parasitter og sykdommer som man tror kan komme av senere tids klimaendringer? Eller er det som før naturlige svingninger på grunn av bestandstetthet og andre kjente og ukjente påvirkninger? Stort spørsmål selvfølgelig, men
Finnes det noen hypoteser på at det nå er litt varmere, nå blir det mer parasitter, kanskje parasitter som kommer fra Danmark opp til Norge? Hjortlusflue da? Ja. Ja. Men hva er spørsmålet om bestandssvingninger skyldes det her, eller at det vil kunne komme andre parasitter med klimaendringer, var det det? Jeg tror det er begge delen, liksom. Ja. Nei, ja, det er jo en greie da, ikke sant? Noen skylder på parasitter for nedgangen. Ja, nei, hvis jeg forstår det er fritt frem da, men hvis jeg forstår det rett, så er jo parasitter kanskje et utslag når en bestand har blitt for tett. Kan det kanskje være naturens svingninger på den måten også? Ja, kanskje. Kan være. Nei, men Espen tar jo et bra eksempel, det er hjortlusflua. Den har jo kommet for fullt de siste 10-15, kanskje, ja. Den har jo kommet til med mine trakter, og den er en pest og en plage, for å si det mildt. Jeg møtte en representant for Sopp- og Nyttevekstforbundet en dag, de tog opp det som en stort dilemma, faktisk, i foreningen med sine 5700 medlemmer, at det var en pest og en plage. Ja. Og det er det, rett og slett. Og den er verre hos meg, i hvert fall mye verre på bygda enn den er inne på skogen. Ja. Litt på Finnskogen, som er litt hardere vintre og helst litt bærklaking før snøen kommer, så går det bedre. Men den går da på hjortevitt? Ja. Går den på meg? Vet dere det? Mm? Går den på føggel og sånne ting også? Eller? Nei, men den ligner på fuglelusa. Ganske lik på fuglelusa i utseende. Går på, særlig på elg da, men vi har dem på råder og gjort det, men hos meg da, så er det stort sett elgen, og når den kom, da for seg hver 10 år siden hos oss, da i hvert fall så ble elgen så hardt angrepet at de mister slett pelsen, de gnikket seg og ble hårløse, og vi husker, det ble jo avlivet en del elg hos meg som da gikk, de så som like dere semske skinnjakker liksom, uten pels. Det var... Du kan jo tenke deg plagen, altså hvis du gnir deg så mye som en elg mot trær og busker, fordi det klør så mye at du mister håret, dette er ganske tøffe tak altså. Ja, og en elg da som er hårløs midtvinters, det er rett og slett da er det bedre at den kan slippe, altså. Og få må bøte med livet, for det er ikke bra. Det er jo, nei, det er jo, de er jo tilpasset klima, de er med pels. Ja. Og jeg ser jo det på, liksom når det var lært å ha salsten lenger, så hadde jeg elg på salsten, så ser jeg at det liksom oppover hasen og i mulen og det var liksom, det bare kraler, ikke sant, det der hjortlusfuglen. Det må være en plage for dem. Ja. Rett og slett. Og det er klart, den mest sannsynlig har kommet mildere vintre da. For den trette ikke så godt når det er kaldt i bakken, og spesielt da kaldt før, når den er over i vinter i bakken. Ja. Er det da kaldegrader, og mye kaldegrader før snøen kommer, så vil den slite da. Så det er greia som har kommet. Og vi ser det jo liksom i mine trakter, så jeg har fått flått på bikkja min, det hadde jo ikke fær. Nei. Og den er jo ordentlig plage på kysten i hvert fall, og kan dra med seg noen grimme bakterier og sykdommer. Mm. Mm. Den profiterer jo på mildere vintre. Og så er det alt det vi ikke vet er noe som kommer da. Mm. Så det er jo ikke bare positivt. Mm. Men det er noe sånn inni kjøttet, og jeg kan faktisk gå utvidde fisk. Ja, det er jo det. Det finnes jo parasitter, men om dette på en måte sprer seg i større grad på grunn av klimaendringen, det mener jeg at det vet jeg litt om. Vi må rett og slett hente inn en ekspert. Da vet jeg hvem vi skal hente inn. Åh, såpass også, ja. Ja, ja, ja. Da skal vi ha fra Veterinærinstituttet Tor Atle Mo. Han er veldig god på dette. Han tror jeg vi skal ha inn da. Men for det vet vi jo faktisk ikke ennå da, her som eventuelt kommer, ikke sant? Og her blir det neste. Og så er det jo slik at klimaendring vil jo begunste en hel del arter. Altså rådere for eksempel vil jo tjene på at det blir mildere vintre og mindre snø om vinteren og det. Bare for å ta et eksempel. Mens villrein og ikke minst fjellrype og rypen generelt da, vil jo slite med at det blir mildere vintre. Så det er jo mange arter som er tilpasset til det klima. Og herene, ikke sant? Hvit herre på bær bakke, det er jo... Mm. Ja, dårlig. Dårlig nytt, ja. Rødreven profiterer. Rødreven vil nok mest sannsynlig profitere på det. Så det er jo ikke slik at det bærer negativt, for en hel del arter vil faktisk profitere på det. Vi kunne få inn liksom, vilsvinne da, i Sverige, vil profitere på mildere vintre, ikke sant? Så har vi jo en sånn problematikk knyttet til altså, milde vintre for villrein, for eksempel. Det skaper jo ising på vinter. Ja. Ising på beiter og fotråte. Ja, og går og tramper i gjørme og får fotråte, ikke sant? Ja. Og de blir presset sammen på mindre områder, og der er jo også menneskelig aktivitet inne i bildet, så det er jo en kombinasjon, og det er jo hele veien her, tror jeg. Ja. Kombinasjon av
ulike stemmer. Faktorer som slår inn. Mm. Og som går i med negativt fortegn. Ja. Altså, kombinasjonen, det er ikke like at det, den ene oppveger den andre heller, det er liksom flere negative. Sånn, ikke nødvendigvis blir en pluss da. Mm. Så, men det er ikke slik at det, klimaendringer bærer negativt. For det er veldig mye fokus på det. For en hel del arter vil jo faktisk profitere på det, og vil kunne få en økning eller få bedre betingelser. Ja, altså når skoggrensa kryper oppover for eksempel, så er det klart at det berører rypeland. Det gjør det jo vanskelig for rypene, men det kan jo bli bra orrfuglbeite i randsonen der da. Vil kunne, ja. Mm. Og samtidig så er det jo orrfugl og storfugl, tell på seg, tære og kalde vintre og snø, et snødekke. Ja. Så, og reven ikke minst, og målen vil jeg jo profitere på at skoggrensen trekker oppover, den vil jo da trekke med skogen lenger opp. Men ja, dette er et stort spørsmål. Ja, det er det. og vi ser nok ikke helt konsekvensen enda da. Men for veldig mange arter så vil det være negativt, og så vil det jo komme med samtidig da med for eksempel parasitter da, som ikke, vi ikke vet enda, og som vil profitere på det da. Og så skal jeg bare nevne noe som vi dessverre ikke kan gå inn på, men det er også sånn at det er veldig mange ting som påvirker her. Ja. Mens svaret er at du skal redusere jakt. Det er veldig sjeldent at vi går inn for å redusere det andre. For eksempel villreinområder og så videre. Men stort spørsmål, men det skal vi tilbake til en gang senere. Vi diskuterer jo ferdsel i villreinområder. Ja, og, og det skjer det jo for sånne ting også. Turistforeninga har vel også stengt enkelte høtta i visse perioder i hvert fall. Ja. Du, ammunisjon, hva er 1089 for noe? Det er kaliber 10 som er med magnumkammer, og da er det 89 millimeter. Kan ta et kammer som har, kan ta 89 millimeter lange patroner. Okay. Det er det grøvste, ja. Det finnes kanskje 8, men i hvert fall 10 er stort sett det grøvste som er mulig å få kjøpt nå. Da. For vi har en lytter som har bidratt til et valgets kval. Altid jakte med lerdueammunisjon, eller alltid jakte med 1089? Jo, Inge først. Nå tenker jeg vårt vanskelig. Ja, det er helt riktig. 1089 kan jo brukes til det meste, men det er en styggedom å drive skudd med det der. Da. Så jeg tror faktisk at da hadde jeg heller tilpasset jakte med lerdueammo. Ja. Skudd på kort øl, så tar jo lerdueammo det meste. Ja, nei, jeg er helt enig. Fordi faktisk så har vi jo vært i den situasjonen, bare for å nevne det, for at da vi fikk blyforbudet under jakt, så måtte vi jo gå over til andre typer patroner. Mm. Og da måtte vi jo på en måte tilpasse oss til patronene. Det er den som på en måte legger begrensningen på hvor langt hold kan vi bruke, og hvordan kan vi bruke dette her. Og det, selvfølgelig, der er jo vi kan jo være plastiske her vi, og tilpasse oss. Passe oss situasjonen. Og hagle er jo ekstremt effektiv og har fryktelig mye energi på kort hold. Så hvis jeg har studiet nok, så tar du jo livet av det meste med lerduehagle da. Hvor nært må du på duejakt da? Med lerdue? Der bruker du lerdueammunisjon kanskje? Ja, jeg har gjort det. I hvert fall vi jakter med bly da. Men på rype da? Nei, men du klarer å skute rype med lerdueammo på mellom 25 og 20, kanskje 25 meter. Okay. Ja. Og vanlig, altså ordinær ammunisjon? Hvor mange meter øker du? Hvis du skutter med en 1089 da, og legger ut 60 gram med bly, så kan du kanskje strekke hele det 40 meter. Da. Ja. Ja. Men, og det er jo det er mange kuler du kan støpe til et pund med bly, tror jeg. Okay. Like kuler. Ja. Det tilsvarer diameteren på en kaliber 10. Da. Det er det gamle engelske benevninger. Og så er det 89 millimeter kammer. Det er jo en, ja, jeg tror de ligger på noe like det er 60 grams ladninger, 60-65 gram enda. Jo, Inge, nå sitter du og prater, men Trond Gunnar, jeg har dette jeg har forlitt. Ja, jeg så lange blikket til noen gutter her nå. Ja. Ja, ja. Ja, men jeg var veldig nøyding. Men jeg skjønner helt aldri ikke helt poenget da. Nei. 1089 her, liksom her skal du med det. Valgets kval, det trenger ikke nødvendigvis er så mye poeng. Nei, kval eller. Hver sin lyst. Ja. Nå kommer vi til å slite, for jeg tenker jo at ja, uansett, vi tar et spørsmål til som er potensielt stort. Det er en Anders Åseby. Jakt med hund er meningen med livet, og lite slår en god los. Å lytte til jakt- og fiskebåten er også helt der oppe. Det liker. Etter mange år med dags som rådyrhund, vurderer jeg om neste jaktkompis skal bli en støver til revejakt. Det blir litt vanskelig da. Det blir nesten valgets kval der da, så han har sitt eget. Når jeg jakter rådyr, foretrekker jeg å være 1-4 jegere i skogen, og ser for meg at jeg vil ønske det samme om jeg skaffer revehund.
Så spørsmålet da, er det mulig å jakte rev noenlunde effektivt, med få jegere og en støver, uten å ha tilgang på hihund? Hvis det er sånn at de fleste rever går rett i hi etter en halvtimes los, tenker jeg at det er upraktisk og til dels lite givende å jakte med kun støver. For min egen del så trenger jeg litt innføring da. Jeg antar da at en hihund, det er en hund som går inn i hiet. Ja. Og så tipper jeg at det er for eksempel en terrier vil jeg tippe en hihund da. Ja. Kanskje en dagså, det vet jeg ikke. Kanskje når bruker man jeg lurer på om jeg slipper etter det. Hundejegeren vår. Ja, definitivt. Ja. Nei, men han har jo helt rett. Jakte med hund, det er jo meningen med livet det. Og en dags er hvertfall meningen med livet. Han må ha en dags. Jeg kan ikke skjønne noe annet. Han må nesten fortsette med det, synes jeg. Han kan ikke bare gi opp den. Det er slik det. Det kan ha i tillegg. Den teller vi ikke. Jo, Inge har dags. Han har to dagser. Ja. Ja. Kose hunden. Ja, ja. Striåret. Og jeg synes absolutt han skal kjøpe seg en støver for jakterev, det er jo helt på grensen av meningen med livet, det vil jeg påstå. Men han, og han klarer det fint med 1-4, som han sier, og jakter effektivt. Det er fullt mulig å få til, men han vil fryktelig fort se at han har behov for en hihund, som han sier. Og det er da stort sett terriere, da. Jack Russell eller Parson terriere, eller Border terriere, henter dere terriere. Eventuelt dags da. Ja, dagsen går inn. Ja. Ja. Men det er ikke så vanlig i dag at de bruker dem på, som hihunder som det var tidligere, når det er mer terriere stort sett det går i. Jeg tror alle de kinner som har revestøvere som satser litt tungt i bransjen, de har hihunder i tillegg, eller har tilgang på hihunder. Og det her er det to klasser da. Det ene er den støveren som går sakte nok til at reven føler seg trygg og velger å ture opp på bakken. Da kan det gå fryktelig lenge opp på bakken. Og så er det de støvere som er, som vi kaller revesprengere, som går kjapt, veldig kjappe til bens. Da blir reven litt mer utrygg og søker fort i hi. Ok. Og det kan gå kvarter, halvtime liksom. Da er de veldig kjappe å bare finne seg i, for det her skjønner man helt klart ikke heller unna for hunden. Så, er det noe du trener opp hundet, eller er det genetisk? Nei, det er rasen. Så at det liksom, en av de mest vanlige revestøver, skillerstøver, den går slik sett litt saktere, så at det er lett for å ture opp på bakken, sen 6-12 kilometer i timen kanskje. Mens liksom amerikanere da, kjører med coonhounds og russisk flekkestøver som russer har, som er store, grove, men kjappe. Da går de enda kjappere, og så vil revene føle seg litt mer utrygg, og så går den i hi da, veldig kjapt. Da må du ha en hiund, for det som sier, det er jo en rev som har gått i hi der, den kommer ikke frivillig ut av derifra da. Nei. Så da blir det litt tungvint. Så da må du ha en hiund. Og greia med hiven da, er at den har gått inn i hia, så bruker du å legge at jakke eller et eller annet i hiåpningen. Et eller annet som er lufter til. Og så henter vi da hiven da, som da ligger i kasse i bilen, som regel. Den har vi jo stort sett med. Og så tilbake dit. Og så er det noen til å passe på hiåpningen da. De fleste hier er jo kjent når du jakter i et område du er kjent. Så vil du kjenne hia etter hvert da. Og reven har jo som regel flere utganger, så det er jo vakte utganger, ikke sant? Mm. Og ligger det snø over dem, så er det fort gjort å glemme å vende utgang til erfaring. Og så det her er det ekstremt neie på skuteretninger, ikke sant? Så at de ikke begynner å skute mot hverandre. Mm. Og da går vi stort sett og står da, som du står over i åpningen da, så du står bak, så ikke reven ser deg når den kommer ut. Og så er det inn med hihunden, og så skal den stresse, den skal bare inn og så bjeffe og holde behørig avstand, og så stresser reven, ikke stresse da, men altså at han skal lose, og reven skal liksom føle at hun, merker at hun er der. Så den skal ikke prøve å ta reven, ikke helt opp. Skal skremme reven ut. Så hvis hun er på en måte heit liksom, så den prøver å ta reven, det er helt uønskelig, det er ingen tjent med, og det, da blir det en slæskap, og da vil helst ikke reven ut. Så den skal bare inn og så lose, og holde passe avstand for den, så skal den ligge liksom mot hiåpningen, og lose på den da. Mm. Og så skal den ut ur hiet, og så bruker jeg gjerne en til 2-3 ganger, så man er inn, og så bare loser litt på hunden, så tar vi ut hunden, og så går den som har hunden, og går da unna og prater litt, og nå forlater vi hiet her, ikke sant? Og så står de andre bare helt musstille. Og så kan det gå alltid fra noen sekunder til en halvtime da, men da kommer reven nesten hver gang. Mm. Så sier jeg nesten hver gang, kommer den.
Og da har du ikke ekstremt god tid på det. For hvis du ikke har opplevd det før, så tror du ikke på hvor mye farten rev kan få ifra. Han bestemmer seg for å forlate hiåpningen til han ned ut på bakken der. Det tror du ikke før du ser det, altså. Det er liksom, du må jo være litt på her, da. Og er det kaldt, så kan det jo være å stå en halvtime i 20 kalde grader liksom, og vente. Og så har du noen brøkdelt et sekund på å bestemme. Liksom. Og ikke minst da, få ut hunden, så ikke noen driver skute på hunden. For det skjer jo da et jordhi, for eksempel. Ja. En svart terrier, en tysk terrier for eksempel, og så er det en full jord og kommer ut der, rett før reven for eksempel. Det har jo skjedd, at hunder har vært skute på. Ja. En sånt som folk har trodd å være reven da. Så, og hvis reven skjønner at det er noe, så vil den jo ikke ut. Så, det er liksom, han kommer ofte ut og ser i åpningen. Du snakker om kjente hi, er det sånn at man tar over, altså reven tar over hi som eksisterende hi? Nei, de har sine hi da, som de bruker. Også. Ja, men så skjønner den da. Ja. Ja, ja. Kjenner den igjen og tar ja, da, det. Ja, ja. Det kjenner de, ja. Ja. Så reven vet om sine hi. Ja, det er det. Mm. Og da, de blir jo brukt da i generasjoner, ja. Så det vil alltid være noen som tar over et hi, ja. Det er det, ja. Har du noen revhi i området ditt? Jeg klarer jo ganske mange revhi, ja. Ja, for du driver stort sett med åtejakt på rev, ikke denne typen rev. Ja, revhi. Men vi har jo drevet på med ganske mye rev, men det var før vi begynte med støvere på skogen, så jakte vi stort sett å stekke dem på beina da. At vi gikk gjennom tapper, der du var med å jakte råder. Og så søkte de ned i hi da, så var det på med en hi under da. Så skjøt vi dem opp på bakken når de kom før en drivere da. Frist det, Espen? Nei, jeg har jo sagt det før, jeg er ikke noen revjeger. Jeg har blitt beskyldt som gammel musiker og radikal liksom, for å ha befatning med andre typer rev fra ja. Programlederen ved Stadighet. Og jeg fikk det olme blikket, husker jeg, når jeg lurer på om du kanskje hadde røyka rev, men ikke jakta rev. Så tenkte jeg, alright, det er greit. Så denne gangen så skal jeg faktisk doble med to limeriker i samme innslaget, for jeg har laget en om det, skjønner du? Nydelig. Som heter Den store revjakta. Er du klar? Oh yes. En frikete jeger fra Genève dro til Norge for å jakte på rev. Men han havna i knipa da han puttet av reven i pipa. Han røyka han opp og ble ganske så skrev. Nei, det var bra. Det var veldig bra. Så det gjorde jo inntrykk da, skjønner jeg. Det gjorde inntrykk på meg, det blikket jeg fikk den gangen også. Men Patrick og Flyfisher og Anders, dere må sende informasjon om hvor den sagnomsuste t-skjorta skal hen. Hørte å høre hvordan det går. Han må inn og kjøpe sånn støver. Ja, kommer ja. Langs, men konklusjonen var å kjøpe begge delen. Ja, han kan, ja, må ha en dag så. Ja, jeg synes det. Den teller ikke. Nei. Jeg er klar for hot or not før vi feder helt ut. Fyr på. Espen, svar først. Ja. Skytestav, hot or not? Hot. Vildsvinjakt med termisk sikte. Hot or not? Ja, hot. Ja, hot. Du må ikke bli så stilt. Nei. Ok, du tenker konsekvenser nå. Nei. Ja. Sauer 404 versus Blazer R8. Jeg aner ikke hva jeg spør noe om nå. Det er jo egentlig et valg, men vi kjører Sauer 404. Hot or not? Hot. Hva er det for noe? Ja, det er hot. Ja, det er Sauers flaggskip, da, den toppmodellen til Sauer, da. Vi gjør en liten endring. Valgets kval, Sauer 404 eller Blazer R8? Blazer, sier vi da. Men Blazer. Ja, nei, jeg vet ikke. Men det gjør du. Ja. Jeg har jo Blazer, men jeg har jo Blazer R93, og det er som Christian sier, jeg gilder børse. Det er fordi blaserte. Ja, mens R8 synes jeg har vært i klumpet av tungvinn og slik, så jeg hadde faktisk gått for Sauer 404, selv om jeg synes den er litt tung. Da går vi jo for det. Ja, yes. Ok, vindusfiske, hot or not? Hot. Ja, det er hot. Støvsuging, hot or not? Ja, det er hot. Nei, vet du hva, det er hot. Nei, men jeg må bare få lov til å kommentere til å inngå. Det er at du tar grusomt feil. En liten sving med støvsugeren, og du sanker jaktpoeng som kan komme til nytte senere. Ja. Men jeg er jo klar over det, men han spurte om det var hot eller not, og det støvsugen, det er slett ikke hot. Men det er da det, da. Her kommer kanskje grensa, skjønner du, Espen. Støvtørking. Hot or not? Ja, nei, det er not. Det er riktig. Skikkelig not. Det er analfabet på støvtørking. Altså. Men støvsugingen, det funker.
Det har vært en merkelig hotter nå, da, men vi skal uansett følge tradisjonene. Vi skal lande med følgende fra DDE-albumet «Vi er konga» og låta «Jeg er dum, hot or not». Du hører jo! Som dere hører, hot på begge to! Hjertelig velkommen neste fredag!